til studiosending på Egg TV. Denne sesongen vil vi prøve å ha en studiosending noen ganger i løpet av sesongen. Hver sending blir cirka en halvtime, og vi ønsker å belyse forskjellige sider av klubben. Egg TV har jo holdt det gående i rundt om 10 år nå, der vi har vist høydepunkter for A-laget sine kamper. Det har vi tenkt å fortsette med. Men i tillegg så vil vi utvide repertoaret med å ta med reportasjer fra andre lag i klubben vår. I dagens sending har vi følgende poster på programmet. Eikjenta Ingrid Olsen har vært i EM-kvalifisering med det norske J17-landslaget. Eik har blitt utnevnt til kvalitetsklubb. A-laget med en også utradisjonell treningsøkt. Påskeferie i England med banehopping på programmet. Sist, men ikke minst, så skal vi følge A-laget og se litt mer på oppkjøringen til sesongen. Til avslutning av denne programmet så blir det også en liten konkurranse. Byggefirma Seglem og Åse er for salg nye eneboliger på lager og rekkehusleiligheter i Fjellstedveien på Husabø. For nærmere opplysninger, ta kontakt på telefon 976-86-110. Vi starter med Ingrid Olsen, som for noen veker siden sammen med det norske J17-landslaget spilte kvalifiseringskamp om retten til å delta i EM i Hviterussland senere i år. Å stå i givakt når nasjonalsangen blir avspilt kan være en følelsesladet opplevelse for noen og enhver. Og heller ikke Ingrid Olsen ser ut til å være helt uberørt, selv om hun etter hvert har fått en del opptredener med flagget på brystet. Denne kampen mot Polen, som ble spilt på Klepp, var Ingrid sin sjette landskamp totalt sett. Og det hører med til historien at hun på disse kampene står med et snitt på en scoring per kamp. Og når kampen mot de polske jentene startet, tok det ikke lange tid før Eikjenta igjen viste seg frem før motstanderens mål. Mindre enn 5 minutter har gått av kampen, når den polske keeperen Nicole Panas må gi en corner etter et skudd fra Emilie Nautnes. Ingrid, med nummer 18 på ryggen, tar plass inn i feltet sammen med de andre norske spillerne, og er først på ballen når han kommer inn før mål. Pang, og så står det 1-0 til Norge. Stor jubel blant lagvenninden etter den viktige skåringen, så nå kroer de verste nervene som måtte ha vært før kampen. I en ikke altfor velspilt første omgang lå Polen veldig lågt med forsvaret, noe som førte til at Ingrid, som har sin store styrke når hun kan bruke farten sin i bakrommet, ikke helt kom til sin rett. Selv om hun her nesten når ballen før den polske keeperen. Nye situasjon. Ingrid får tag i ballen, men blir taklet en polske forsvarer før hun får lagt inn, og får bare corner. Men i det store av det hele ble de norske oppspillene for upresise, og Ingrid ble springende mye uten å få seg alt for mange touch på ballen. Da andre omgang startet, velde derfor det norske trenerteamet å gjøre et par bytter. Ingrid var en av de som ble offret, og dermed ble gjengen i Fregersund som hadde tog turen til Jæren, avspist dem en omgang med hun først og fremst hadde kommet for å se. Men de norske jentene skulle klare seg fint i kampen sine siste 40 minutter. Etter at Polen utpå seg litt de første 10 minutterne etter sidebytte, hadde Norge full kontroll spillemessig, skåret 3 ganger til og vant klart 4-0. Dette var laget sin andre seier i kvalifiseringen, etter at de norske jentene hadde vunnet hele 6-0 mot Skottland 2 dager tidligere. Også i den kampen kom Ingrid på skåringslista. Og etter 2 fine resultater kunne spilleren med gode samvittighet kaste på seg noen smil når de gikk av banen etter endet kamp. Norge vant den siste kampen med 6-0 mot Sverige, uten at Ingrid kom på banen. Men hun vil uansett ha gode sjanser til å komme med i troppen når den skal ta seg ut. EM-sluttspillet går for øvrig i mai i Hviterussland. I begynnelsen av mars så ble Eik kvalitetsklubb som den 6. klubben i Rogaland. Vi fulgte overrekkelsen i klubbhuset. I slutten av februar ble Eik utnevnt som NFF-kvalitetsklubb.
Dette prosjektet er satt i gang av fotballforbundet for å heve kvaliteten på norsk fotball og inneholder fire hovedmoduler. Disse er godt sportslig nivå, bra organisasjon, kompetanse hos ledere og trenere, fair play. Under disse fire hovedpunktene er det 18 underpunkter som jeg ikke har implementert i klubbdriften. FF Rogaland sitter og bilenter for Nia Sølgaard. Hadde dette seinen levert ut beviset til styreleder Per Trygg Norstad? Ja, når dere får det beviset her, så er det ikke bare, da blir dere stolte, men så forventer også omverdenen rundt dere noe mer. Det merker vi på klubbene som har blitt sertifisert. Folk som ser at de kommer til en klubb som har det skiltet her, og har det flagget som dere skal få etterpå, da vil kravene som blir stilt til dere enda høyere. Og det tror jeg dere vokser på. Det merker jeg på de klubbene som har blitt sertifisert at de får tilbakemeldinger på. Klubber skriver inn og sier at ja, men de er jo en kvalitetsklubb, de kan ikke oppføre seg sånn. Så det er bare sånn, det må dere ta med dere nå. Nå legger dere en lista på et nytt nivå, og det er veldig bra. Deretter tok til å frykte ordet og fortelle litt om hvor det vil bety for å kjøpe norsk av verden skal bli kjøpt. Tusen takk. Det er helt riktig som vi sier at vi er kjempestolte over dette. Men det er ikke jeg til det vi har det som skal gjøre denne. Og vi gjorde det heller ikke for at vi skulle bli stolte om vi bare skulle få noen utmerkelser. Akkurat som vi sier, grunnen til at vi tok et valg for 2 år siden om å bli kvalitetsklubb. Det var for at når vi så på dette konseptet, så var det akkurat det som Geir og Brynjar sier. Det var for at vi ønsket å få en mer profesjonell organisasjon, og bli mer dyktig og få fram verdier virkelig som vi står for, få bedre kompetanse og alt. Og alt dette gjør vi for å utvikle bedre fotballspillere, bedre ledere, bedre trenere, i håp om at vi kommer mange mer talenter fremover. For spilleren på A-laget så handler alt nå om å være klar for seriestarten mot Vidar til helgen. Med mange nye spillere på laget så er det viktig å gjøre noe annet enn bare vanlige fotballtreninger for å bli bedre kjent og lære seg å samarbeide. Kjøkkenet på Husaby skole er ikke akkurat den mest brukte treningsarenaen for Eiksen til A-lag. Men med tanke på hvor viktig kosthold er for idrettsutøvere, ble spilleren utfordret til å komme på matlagingkurs i regi av Kristin Båsen, som til daglig jobber på Mokka i Storgata. I tillegg så driver hun nettfirmaet Mrs. Bean, som handler med kaffe og avholder kaffekurs. Kristin har med andre ord en bred erfaring når det gjelder matlaging, og ønsker å dele denne med eksterne spillere. Ikke så rent få av spillerne i A-troppen noe, er unge gutter som knapt har flyttet ut av gutterommet. Og en liten spørrerunde bekrefter mine mistanker om at det ikke akkurat er Arne Brimi og Jamie Oliver som er topp på kurset. Vi håper etter hvert, Morten Mjølo, at vi får se deg kutte deg gjennom forsvaret til de andre lagene. Nå kutter du opp løg. Noen du er vant med, er det mor som lager mat til deg? Mor som lager mat. Ja. Jeg er med Kim Nyborg i Sveve med å skjære opp noen tomater. Nå får du være helt ærlig, Kim. Hjemme hos dere, er du en mann på kjøkkenet, eller er du en som bare venter på at damer skal gjøre det? Jeg er absolutt ikke en mann på kjøkkenet. Nei. Så dette er litt nye ting. Er det det? Ja. Kan du det enkle basic ting, altså alle kan spagetti og pølse og alt sånne enkle ting? Ja. Men det er greit å lære noe nytt. Ja, det er det. Se hvor lenge du sitter. Ja. Kristin hadde lagt et opplegg der hun delte inn i gruppe på rundt 5 personer. Så hver fikk i oppgave å lage en kyllingsalat, en sashimi og en smoothie til dessert. Om forhåndskunnskapene om matlagen ikke nødvendigvis var så veldig omfattende, så var det lite å si på innsatsen når gruppen tok fatt på kveldens oppgave. Fart og bevegelse er kanskje like mye stikkord i matlagen som i fotballspill. Det gikk heller ikke lenge før noen avslørte at de hadde mistet teft på det de skulle gjøre. Der har du fått fatt i en ingefær, Lars Jørgen. Er det noe du vet hvordan du skal bruke? Nei. Nei. Hva tror du skal gjøre med den? Jeg må jo tippe at jeg må raspe den.
Eiergruppen bestod bare av spillere med begrenset norskkunnskaper. Men keeper Igor Spiridonov kunne avsløre at han kunne mer enn redde fotball. All right, Igor, you're making a sauce. Yes. So can I ask you at home, is it you or the wife that do all the cooking? We do it 50-50. Yeah, right. In the morning, my wife, and during like a lunch, I make. So sometimes we change, so it's not like only my wife cooking. So when I have time, I also like to. Yeah, you like to. Yeah. So it's really nice. Yeah. So now I have something new recipes, so it's really good. Yeah. Den nye midtstopperen og Kamatei Sentry demonstrerer her at han er taget på Sjerov Mango, mens Marcel Varsinkiewicz og Lars-Jørgen Mork viser teamwork i praksis. Innleser oppskrifter enn jobber. I det hele tatt er det lett å se at spilleren trives med oppgavene sine. Men for Kim Skogsrud er det ikke så lett å ta del i selve matlagingen. Dottere Elise krever fullt med konsentrasjon for faren. Da er det godt å ha med kona. We see Caroline, the wife of Kim Skogsrud, here with the food while he's looking after the child. Is that a classic situation in the Skogsrud family? That's absolutely how our family works. Yeah, it is. He can cook, so I do the cooking and he's the nanny. Yeah. Yeah, it works well for us. What we do is something to so Lemmy is going to get dinner on the table, I guess. Mats og Dennis, som bor langt hjemme til formålen, sier de er veldig vandre med å klare seg selv på kjøkkenet. Lager dere mye mat i forbundet selv, eller blir det mye å kjøpe? Det blir vel mye restaurant. Mye restaurant, ja. Ja. Det er bedre på å kjøpe, kjøpe mat og lage. Så jeg håper, at det her det kan hjelpe oss. Ja. Er dere veldig bevisste hva dere spiser som fotballspillere, eller? Ja, jeg har det rigtig meget for at præstere på banen. Så det er selvfølgelig er det noget, jeg tænker på. Etter rundt halvannen time på kjøkkenet begynte vi å se resultatet av arbeidet. Og det som lå i de forskjellige skålene ligner faktisk veldig på bildene i forbeskriften. Her er en kopp som beundrer mesterverket sitt. Fornøyd med det dere lagt? Veldig fornøyd. Ja. Mor hadde vært veldig fornøyd i år. Ja, kanskje var litt øvig i det til henne. Litt øvig også, ja. Men før maten kunne nytes, gjenstod det seg ikke alltid en kjekkast i jobben på kjøkkenet. Der er assistenttrener Hanne Sigurdsson havnet i oppvasken. Absolutt. Rette jobben for deg, kanskje? Ja, det er noen som må ta seg av fritjobben. Så det blir meg, og det er jo greit. Det jeg så på hjemmefronten også, da er det damer som lager maten, og jeg holder meg til oppvasken. Det funker bra, det. Du har vært rundt og spilt mange forskjellige plasser. Det her med teambuilding og gjør andre ting sammen med lag eller rent trening og fotball, er det noe du er veldig vant med? Absolutt. Jeg tror alle forstår hvor viktig det er å gjøre noe annet utenom bare trene og spille sammen. Gutter må liksom være nede og venner. Det vises på banen om de er gode venner utenfor. Så at de gjør noe sånn annerledes, og spesielt noe som er så bra å lære seg å lage god mat, sunn mat. Spørsmålet om mange av de gutta har alt for mange retter de kan lage, men nå har de i alle fall to til, så det er også viktig det. Vi lar Hannes få det siste ordet før vi avslutter kvelden med å spise det man har lagt. Med bon appetit! For mange er påskefeiringen synonymt med fjellturer med ski på beina. Men for meg så er det vel alltid vår sånn at det er turer til andre siden av Nordsjøen for å se fotball som frister mest. I år igjen bød anledningen seg, og her kommer en liten reportasje for det jeg opplevde påskehelget. En kort tur med trikken nordover fra Manchester sentrum tar dere til bydelen Newton Heath. Det var her at arbeiderne på jernbanedepoet til Lancashire & Yorkshire Railway i 1878 startet en fotballklubb med samme navn som bydelen. Etter en sped begynnelse skulle denne klubben etter hvert bli en av de mest berømte og populære i verden. Men da hadde han for lengst flyttet fra sine opprinnelige omgivelser til Old Trafford sør for Manchester sentrum og skiftet navn til Manchester United.
Men klubben sin første hjemmebane lå like bak det depot jeg nettopp passerte og heter North Road. I 2005 ble Manchester United oppkjøpt av amerikaneren Malcolm Glazer. Mange supportere var misfornøyde med utviklingen, der klubben ble stadig mer distansert fra de vanlige supporterne. De reagerte med å lage sin egen klubb, som fikk navnet FC United of Manchester. Etter 10 år som nomader kunne de åpne et helt nytt stadion for 2 år siden, bare noen steinkast ifra der Manchester United startet opp for 138 år siden. Broadhurst Park, som den nye banen heter, ligger i tradisjonelle engelske omgivelser, med viktorianske rekkehus i gatene som leder opp imot stadionområdet. Og anlegget har utvilsomt potensialet for fotball i en høyere divisjon enn nivå 6, der FC spiller i dag. Rundt stadion er det både lukter og lyder som kjente kjære fem banehopper. Vel inne på banen er første delen av mitt kampritual å ta en kikk i programmet for å oppdatere meg om 2 lag jeg ikke kjenner så alt for godt. Deretter gjelder det å bli litt kjent med stadion. Jeg er veldig glad i de gamle tradisjonsrige fotballarenaene her i England. Dette var flotte saker på et nytt stadion. Og her tipper jeg det mer liv om noen minutter når kampen blir støttet her. Og liv ble der, særlig på den store ståtribunnen bak det ene målet, som de tok ned bete for bete fra Northwich Victoria sin bane når den ble reven, og sett opp igjen her på Broadhurst Park. Totalt 4180 tilskuere på nivå 6 var årsbest i divisjonen, men de som var på kampen fikk ikke se den helt store første omgang. Titt og hjelp, sånn som det pleier å være på dette nivået, men ingen skåringer når lagene gikk til pause. En trivelig opplevelse allikevel. I forplassen om hva gjerne kommer du som innespillerne til nesten føler du med i kampen. I pausen flytter dere opp øverst på ståtribunnen bak mål for å få et annet øyeblikk på banen. Og bare et par minutter senere ble det action rett under dere. Et HV i veien for kameraet mitt, men FC sin venstrekant kaptein Jerome Wright ble tvunget og hjemmelaget for straffe. Wright teker straffen selv og skårer sikkert, og publikum øyne seier mot Chorley, så ligger noen plasser høyere på tabellen. Litt senere i omgangen kommer det et fryktelig uvær innover stadion, da er det godt å stå langt oppe under taget. For det viser seg at det ikke er særlig mye enklere å være kameramann i storm på Broadhurst Park enn hjemme i idrettsparken. Teknologien for skjermet kamera er i hvert fall den samme gamle og velprøvde. FC vinner til slutt 2-0 etter at den sene scoringen for Dale Johnson punkterer kampen. Og spilleren får sin velfortjente applaus fra publikum etter kampslutt. Om FC United of Manchester muligens har lyse fremtid for seg, så er det andre engelske klubber som nok så sikkert har lagt de beste årene bak seg. Spilleren du ser i bakgrunnen her representerte Glossop FC i første divisjon i år 1900, det eneste året den lille klubben var representert i engelske toppserier. Tror det eller ikke, men for 116 år siden ble det spilt toppseriefotball på det jordet rett bak meg herrene. Med 11.000 tilskuere til stede og med motstandere som Sunderland, Aston Villa, Liverpool og Everton. Glossop ligger en halvtimes togtur fra Manchester, i det nordvestlige hjørnet av Derbyshire, og han er omgitt av Åsa og Fjedle. Byen har rundt 25.000 innbyggere, og er den klart minste som har hatt et lag i øverste divisjon. Glossops suksess på slutten av Victoria-tiden skyldtes i store grad fabrikkeieren Samuel Hillwood, som betalte moro av egen lomme. Men da ligaen skulle sparkes i gang igjen etter Første verdenskrig, var ikke lenger Glossop med. Hillwood-familien flyttet til London, der de investerte pengene sine i Arsenal. North Road, som fremdeles ble brukt som cricketarena, var Glossops hjemmebane frem til 1955. Da flyttet klubben til Surrey Street, på motsatt side av jernbanelinjen inn til byen. Banen ligger litt gjemt i enden av en blindvei, og kanskje kan begrepet bakgårdsklubb komme til sin rett her. Selv om Glossop senest i fjor spilte finalen for Wembley i FA Vars, for nesten 10.000 tilskuere. Men der det ble tap 2-1 for North Shields. I dag spiller Glossop North End i Everstick League Division 1 North,
noe som tilsvarer nivå 8 i det engelske ligasystemet. Her har de gjort det ganske bra denne sesongen, etter at de fjor røkte opp til denne ligaen for første gang. De lå før lokaloppgjør mot Mosley på playoffplass, etter å ha slått Farsley Celtic med 3-1 på påskeaften. 424 tilskuere var møtt opp i nok så kaldt vårvær på Surrey Street. I bakgrunnen lå det et snødekke på fjellplatået Kinder Scout, som ligger rundt 600 meter over havet, og der jeg tidligere har gått over i langt varmere vær enn i dag. Selv velde jeg å varme meg med en mushy pie, visst nok den beste vi kan få noen plass i fotballengene. Surrey Street er altså 60 år gammel, og deler av tribuneanlegget ser ut til å stamme fra den tiden. Det gjelder ikke minst den litteste sittetribunen ned mot det ene cornerflagget. En rustet konstruksjon og eternittplate er vel så langt fra Premier League som det kan komme. På motsatt langsida var det en liten overbygd ståtribune midt på banen, mens det var et lignende syn også bak det ene målet. Bak det andre målet kunne ungene holde varmen med å spille sine egne kamper parallelt med et loss som kjemper om poeng på andre siden av gjerdet. Og totalt sett er nok Surrey Street noe av det mest primitive anlegget jeg har besøkt på mine snart 150 banebesøk i Storbritannia. Men selv her er det et kampopplegg med en social club der folk kan samles før og etter kampen. Et kampprogram, en liten supportersjobb og i det hele tatt et miljø som gjør at jeg gang på gang bruker ferien på sånne turer. Fotballen på dette nivået kan vel best karakteriseres med ordet uryddig. Humpete baner og voldsom innsats gjør at det rent spillemessig blir veldig oppjaget. Taklingene er tøffe og ikke sjelden av det voldsomme slaget. I første omgang ble Mosley redusert til 10 mann når Kyle McGonigal fikk rødt kort for en skikkelig beinbrekkertakling. Og mot slutten av kampen ble også keeper Liam Flynn utvist for en professional foul. Tre straffer til Mosley var heller ikke dagligdagse kost. Alle tre ble omsett i skåren. Det første fra Dave Young, og deretter skårde både Jamie Rainford og Jake Reid på sine forsøk. Jamie Rainford ble for øvrig dagens mann, med 3 av glass av sine 5 mål. Den mann på en skikkelig tapping for 1 meters hold. Men sportelaget Mosley bare klarte å redusere en gang. Dermed kunne de fleste tilskuerne gå fornøyde hjem denne bankholdningen den mandag. Kanskje vil vi neste sesong se glossop i Everstick Premier League. Det vil i så fall være det høyeste nivået klubben har vært på siden de forlot Football League for 101 år siden. Og om å returnere til et helt profesjonelt nivå nok vil være en umulig drøm for klubben sine supporter, så er det jo litt av dette med bollen. Enten vi holder med Elk, glossop Northam eller hvorfor en så helst annen småklubb, så vil drømmene alltid være som en drivkraft, heldigvis. Om det aldri er så kjekt med engelske fotball, så er det vel Eik og A-laget som står og har hjertet i mast, og som er fulle allermest. Etter 2 år med andreplasser, så er det vel dette året vi alle håper at vi skal klare førsteplass og opprykk. Det er nå mindre enn en uke til seriestart for A-laget. Laget starter borte mot Vidar i Stavanger, på en bane som ikke vunnet oss i 2006. Vi som fulgte A-laget i oppkjøringen er optimister, både for sesongen sitt under ett og med tanke på et bra resultat på Lassa på lørdag. I hele vår har guttene våre vist både spill og innsats som gjør at vi har et håp om minst like gode sesong som i fjor. Før jul fikk vi nye trener etter at Magnus Powell ønsket å forlade dere og overta trenerjobben i Levanger. Maurice Ross var kanskje ikke førstevalget til alle supporterne etter reaksjonene. Men den tidligere skotske landslagsspilleren har vel allerede nå bevist at han ønsker at jeg skal fremstå som et spillende lag og spille attraktiv fotball å se på. I trenerteamet har også fått med seg islendingen Hannes Sigurdsson, som også håper vil bidra på banen som spiller når han blir kvitt en ribbenskade han sliter med. Jono Mathisen er tilbake i Eik 4 år etter at han ga seg som hovedtrener, og vil først og fremst ha ansvar for rekrutteringslaget i 4. divisjon. Jason Jones, som har en fortid som junior i Liverpool og proffspiller i Swansea City, sørger for at keeperne får topp trening og oppfølging. Og hva første keeper, Igor Spiridonov, fikk en kneskade tidlig i oppkjøringen, det gjorde at han måtte hente inn forsterkninger. Oskar Larsen er en ung svenske som kommer fra klubben Gävle på lån til sommeren, mens Stefano Kuntsjev er fra Bulgaria. Der han har erfaring fra toppserien med klubbene Slavia og Levski Sofia. Alle tre keeperne holder et høyt nivå, og det vil bli harde kamp om plassen mellom stengene.
I bakhånden har vi jo 15 år gamle Odin Oreng, som viser svært gode takter og nå har et bra treningsmiljø som keeper. Og hans bakre fire som spilte så godt I fjorårets sesong også intakt, bortsett fra Martin Falkeborn som gikk til Lillestrøm. Men Marcel har hatt en kjempebra sesongoppkjøring på høyre bekken og kanskje det sikreste kortet I startoppstillingen. I midtforsvaret har Dennis Nilsen, Kim Skogsrud og nykommer Matej Sentrich alle fått mye spilletid. 28 år gamle Matej, han fra Slovenia og har spilt mange kamper I toppserien I hjemlandet. I tillegg til en periode I tyske fotball før han kom til Egersund og Eik. Kim Skogsrud, som stod over kampen mot Fløy på lørdag etter at han fikk en trøkk på Bryne, har jo spilt en del på venstrebekken. Men nå sist mot Fløy var det Madsen som bekledte denne posisjonen. Og den offensive dansken var veldig nær scoring med et par anledninger. Fremover på banen virker vi å være solidt besatt. Trener Ross vil nok velge forskjellige formasjoner etter hvilken motstander vi møter. Så å feste spillere til en faste posisjon vanskelig dette året. Det som sikkert at nøkkelspillere som Sverre Larshus Larsen og Henning Romslo virker å fortsette I samme stil som de hadde I store del av fjorårssesongen. Og Kenneth Grande virker å være I bra slag en uke før seriestart. Mot Bryne for to uker siden at han en fin scoring mot sin gamle klubb. Lars-Jørgen Mork velgte å fortsette I Eik, noe jeg tror vi skal være glade for. Den blide romerikingen leverte en solid søknad om plass på serielaget mot Fløy på lørdag, I den omgangen han spilte, og føler selv at vi som lag der vi skal være en uke før det braker løs. Jo, det ser faktisk ganske bra ut, altså. Det gjør det. Det ligger vel sånn like godt som det gjorde I fjor. Stallen ser litt tryggere ut, og flere spillere som kan komme inn og gjøre en samme jobb som de som går ut, så det blir spennende å se. Videre bort I første kampen, det blir et bikkjeslagsmål. Det blir nok krig hvis det fortsetter å regne litt denne uka, og litt sånn som vi får se. Vi har pratet om litt forskjellige formasjoner og spillet der, så det blir spennende å se hva vi ender med. I andre omgang ble Lars-Jørgen erstattet av Povilas Kraskonis fra Litauen. Han har levert lovende takter den korte tiden av året I klubben. 27-åringen som kan spille I flere posisjoner på midtbanen har vært innom en rekke klubber på toppnivå I heimlandet. Eivind Sagurkas var veldig uheldig med skade I fjor, men det var sentraler på laget I det meste av sesongoppkjøringen I år. Kanskje vil han vise publikum at han mye mer inne nivåmessig enn det han fikk vist dere I fjor. Mye tyder på det, og vinnermålet mot Fløy på lørdag var det I hvert fall høye klasse over. Omsider begynner Morten Bjørnå å komme I kampform, etter at et tretthetsbrudd han fikk I fjor sommer tok tid å lege. Nykommeren som spilte I Sola I fjor blir en spennende spiller å følge. Ingen blir nok overrasket om nettopp han blir en av de viktigste spillere denne sesongen. En del supporter uttrykt bekymring over at den lokale profilen I A-laget kanskje ikke så bra som tidligere. Men med Thomas Leidland og Chris Sleveland tilbake fra henholdsvis Eiger Olgaard, vi to lokale midtbanespillere som begge vil kjempe hardt for å få spilletid I serien. Det vel også Espen Rasmussen, som mot Fløy ble brukt som midtspiss, men som de siste sesongene var mest brukt som høyrekantspiller. Fire unge gutter med Egersundsdialekt over med I troppen. Elion Tjatri dessverre var skadet en del nå I vinter. Marius Koldal fikk så vidt prøvd seg I seriesammenheng I fjor, mens Alexander Svane og Sander Remme kanskje ville få sine første seriekamper I Tiger-drakt denne sesongen. En av grunnene til at det ble Ulykisa som rykte opp I fjor, var nok at vi til tide sleit litt med å score mål. Mathias Kvåle Pertamo ble suveren toppskårer med 14 skåringer I serien, men har hele vårsesongen gått skadet. Kim Nyborg, som I fjor skårde 6 ganger fra sin venstre kantposisjon, har vært forsøkt som spiss I en del treningskamper, men også Nyborg sliter med en skade for tiden. Derfor jeg hentet inn to spennende angripere, som kan vise seg å være veldig gode investeringer. Den hurtige spanjolen, Oscar Garcia, har spilt I 3 norske klubber tidligere,
og mer enn vist at han er et bra spiller på et norsk andre divisjonsnivå. 28-åringen startet karrieren i Malaga, og senere over i Auckland City på New Zealand. Siste tilvekst i Eiksdalen er kanskje den med mest imponerende fortid. På deadline-dagen 31. mars signerte vi nemlig franskmannen Fredrik Nimani, som står med imponerende 42 kamper for storklubben Monaco. I tillegg har han oppholdt seg i engelske Burnley og greske Park. Den høyreste angriperen blir utvilsomt en spennende mann å følge i norsk andre divisjon. Som nevnt innledningsvis er vi altså optimistiske før serieåpningen, og en solide forestilling mot Bryne på Jæren hadde vi fortjent å vinne. Men vi nøyder ikke med uavgjort etter at Mats Bøgel utlignet et kvarter før slutt med et drømmetreff fra langt hold. Med litt mer tur i avslutningen kunne vi hatt en fin skalp. Oscar Garcia ble noe tvilsomt avblåst for en offside, mens Espen Rasmussen nok burde overliste den tidligere lagkammeraten Jonas Høydahl et par minutter før slutt. Litt sjansesløsing var det mot Fløy på lørdag. Tre ganger smalt ballen i stolpen før pausen, før Eivind Nasser Gjørkas altså sette inn kampens eneste mål like etter pause. Vi lar nå trener Maurice Ross oppsummere kampen mot Fløy og komme med sine tanker om hva som venter oss til helge. One more last game before the serious stuff starts next weekend. How pleased are you with the performance today? First half was probably as good as it gets from shape point of view, from game plan point of view. Chances created, hit the bar, hit the post twice. Full control defensively, some of the football was magnificent. So to have eight chances in the first half, yeah, it's as good as it gets basically. But to go in at 0-0, it kind of gives you that feeling that you are kind of disappointed. And I felt that the players, yeah, they were a bit relaxed in the second half when they score. They score a goal and they think, yeah, okay, the game's over now, it's done. It doesn't work like that, second division. So Fly had an okay second half, but still I don't think the goalkeeper has had a save to make, really. We have a mistake in the second half and Stefano makes a decent save, but it comes from a horrendous mistake from us. So one half chance they have. Yeah. We played this game and most of the friendlies now on slick surfaces, artificial surfaces. Next weekend against Vidar, it will be natural grass again, probably a bumpy one. Will be a different story, won't it? Yeah, and we will be making the players aware of that. And the game plan will alter to combat that. But so will the personnel. That won't be the team that starts against Vidar. But we are in good shape physically. We have a solid structure, spine to the team. And yeah, this is it. This is what we do hard work for in the winter. This is why we go to Turkey. This is why we prepare every day for this Vidar game on Saturday. I don't know the last time Ike won at Lhasa. A few years, I guess. So it's something that's big on our list. Yeah. So after 4 months of preparing yourself, you're in a good mood now ahead of the big opening. I mean, you're always slightly nervous and slightly, but it's excitement, it's nervousness, it's, we're ready to go though, absolutely ready to go. We're ideally we would have Hannes fully fit and we would have big Fredrik fully fit and Kim Nyborg fit, but they're not, so we go with a slightly different strategy. Right. Thank you. Okay. Cheers. Og da vet alle som ser på at det er bare en plass å være på lørdag klokka 3, og det er på Lhasa i Stavanger. Vi nærmer oss slutten på programmet, men før vi går så vil jeg slippe til Philip der borte med en liten konkurranse. Her ser du Igor redde et straffe mot Odd Grenland i fjor. Da er spørsmålet mitt, hvor mange straffer redde Igor i serien i fjor? Hvis du tror du vet svaret, så send en mail til kjellalfakalleifotball.no. Vi vil trekke en vinner neste program.
Vinneren får et eggskjerf. Da avslutter vi bare med å si takk for følget. Og ønsker alle egglagene som skal gi ille nøye blikk lykke til med årets sesong.